Du tenker kanskje at hverdagen til en indokstudent ser sånn her ut? Det stemmer ikke helt. La meg forklare deg hvorfor Indok er et så unikt studie. Første året så velger vi en teknologiretning. Som kan være datateknologi. Energi og miljø. Produktutvikling og produksjon. Eller marinteknikk. Og når du begynner i 3. klasse, så velger du en teknisk fordypning. Og den er innenfor den retningen du valgte i 1. klasse. Og de siste 2 årene velger du en spesialisering innenfor økonomi og ledelse. På grunn av studiet sin tverrfaglige oppbygging, så blir vi gode på å jobbe i team. Og når man ikke studerer, så er det utrolig mye annet man kan finne på i Trondheim. Norges beste studentby. Det finnes stort sett en forening for enhver interesse på Indøk. Du kan bli med og arrangere sosiale aktiviteter, være med i utallige idrettsforeninger, revy og kor. Eller dra på en fet konsert. Så starter virkelig mora. For med en sivilingeniørutdannelse i industriell økonomi og teknologiledelse blir svært ettertraktet på jobbmarkedet. Med en sånn her kombinasjon av teknologi, økonomi og ledelse, så kan du få jobb i svære industriselskap, i bedrifter som driver med banebrytende teknologi, IT og telekommunikasjon, eller bli konsulent. Og dette er bare noen få av de mange mulighetene du har. De aller fleste Indok-studenter har til og med fått seg fast jobb før endt studiet. Er ikke det fantastisk? Så søk Indok på NTNU i dag, så har du 100 vis av valgmuligheter i morgen.